bra fremme. Og det er Øyer ved Jo Stenersen, og det er Jo Stenersen. De to ungdommer her som nå tripper som bare ungdommer kan gjøre, og Margit Haugen, som har kokke for Øyer, og som har vært med og dratt fram disse gutta som nå er ute i sporet i mange, mange år. Er du spent? Ja, det er jeg. Hva er foranledningen til at du kom hit til Øyer? Nei, det var noen bjørn det, som la opp. Kom den hit til Steinkjær? Ja. Bjørn, det er han Bjørn Stensli det altså. Ja, Bjørn Stensli. Han begynte å snakke på dette der 1. desember, at vi skulle i veien. Øyer og skisport, det har jo helt fra Ole Steen som vant gull i kombinert i 1928 vært det store, og du har vært med og fulgt disse gutta opp gjennom hele tiden. Ja, jeg har noe det, delvis. Har du alltid stått bak disken og stått og gitt gutta mat når de har kommet igjen? Ja, det er jeg noe hjelp til med de. Jeg har hjelp til med de. Og så har vi da enda litt eldre da, Olga Skarpjole. Ja. Kona til den æresmedlemmen i Øyer idrettslag. Og hva er det som gjør at det er så fint skimiljø nettopp i Øyer? Det er for det, ja. Det er. Vi står bak, vet du, alle de eldre. Ville håpe. Det er liksom nødvendig at på et så lite sted så må hele bygda slutte opp om de gutta som skal ut og gå. Absolutt. Det må du. Og da er det nettopp slik som Margit og deg som skaper dette miljøet. Ja, skal vi ta her fra alle de andre øyværingen, så er det noe greit. men si litt om Øyer som sted. Er det et lite sted? Det er jo ikke alle som vet at det ligger et par mil nord for Lillehammer. Nei, jeg bor nå synst i bygden, og det er en mil fra Lillehammer, og der er det ikke så mange. Det er ikke tettgrent der. Og likevel så klarer dere å få fram et stafettlag som i dag kanskje kan gå hjem og bli norgesmestre. Hva gjør dere da? Nei, det er ikke peiling. Har dere vært på norgesmesterskap tidligere utenom Lillehammer? Ikke jeg. Har du? Jo, jeg har vært det. Ole Steen som vant i 28, jeg vet at du danset med han, jeg, Margit. Ja, nei, gjorde du det? Men han var beskjeden, han, da han kom hjem fra OL. Han var beskjeden. For da gikk han til på andre siden på togjener det at Øyer var møtt opp for å hedre den. Og så får vi håpe da at dere kan få være med å høye hedre Øyergutta i dag, for vi vet at de nå ligger helt opp i teten. Lykke til videre i mesterskapet, jenter! Vi gjør det. Ja, to fine representanter for Øyer i det vi ser repetisjon av passering 1,5 kilometer. Jeg kan røpe at Margit og Olga danset med NM-spik i Kristen Kvello i går også, ja. De danset vals på Grand Hotel, og det var litt av et syn. Og det synet her, det er også et flott syn.